Hallo sammen og velkommen til den 21. episoden av julekalenderen. Akkurat i dag så drar jeg faktisk til besteforeldrene mine i Stavanger. Og det betyr at jeg må recorde disse her videoene før jeg drar da. Jeg må også recorde finalen og sånn, så ja. Måten jeg skal finne ut hvem som har vunnet de tippekonkurransene, det er ikke jeg helt sikker på, men jeg... Ja, vi får egentlig bare se. Uansett, vi skal gjøre det samme i dag som vanlig. Litt nedgang av likes. Kommentarer, det ligger egentlig på det samme, litt på grunn av at jeg gir dere tips i forrige video. Og her var det da veldig mange som svarte riktig, og noen som ikke svarte riktig, ja. Så før vi går inn i kalenderen og pakka, så vil jeg bare gi en rask gratulasjon til vår trofaste venn, ja, venn, som heter Thomas. Han har bursdag i dag, og for de som har vært med i streamsa jeg har hatt, så vet dere hvem Thomas er. Altså, ja. En veldig aktiv seer som er hyggelig, morsom, kommer også med noen donasjoner her iblant, og ja, gjerne gratulerer med dagen. Så nå går vi inn i flakselenderen og så pakka. 21. desember. Åh, vent, det er et juletre. Steike. Og hva betyr det, folkens? Så vi har tre der, og fire. 100 kroner. Så let's go, 81 pluss, først. Please, vær så snill, få noe bra nå. Ok, the board, det er fint. Det er fint. Ok, det er en keeper, og det er en Subasic, altså. Det er en fin keeper, men vi har alt for mange keepere, dessverre. Skal mye til å få høyere rating, men alt er mulig. Ok, kom igjen, EA. Kan vi få en sånn slik Team of the Group Stage kort som vi fikk i går? Å nei. Det er ikke walkout engang. Nei, jeg mener, det er ikke board engang. Ai. Ja, det betyr en... En ny keeper for denne serien da. Det er vel ikke et spørsmål engang det. Ok, så i morgen så skal vi åpne en godeste pakke. Vi skal åpne en sjelden elektrum. Og så skal vi åpne en sånn her som vanlig da. Og da gjenstår det bare to pakker igjen. Pluss to sånne her pakker. Så det sier seg egentlig selv hva vi skal åpne de to siste dagene. Har også en bonuspakke i dag. Jeg tror vi kjører på med denne pakka. Og så får vi ta den andre en annen dag. Kom on, EA. Vær så snill. Way. Yes, the board. Kom igjen. Ok, please, jeg. Vær vennlig med meg. Tyskland, midtstopper. Nei, ok, den høver det, da. Som jeg sier på veldig mange andre pakker, ja, det kunne vært verre. Men den her er, den er ikke så gæren, altså. For at den linker med de tyske spillere fra Bundesliga vi har. Så ja, vi beholder den i hvert fall. Den beste spilleren jeg fikk var en Zubasic. En ny keeper, som jeg helt klart ikke får bruk for. Det var nok som til å være riktig i dag. Og de kommer på skjermen nå, hvis ikke alt for mange av de ikke gidder å redigere, men de tenker å redigere inn. Og så ser laget sånn her ut, altså, ja, vi har noen få dager å sette sammen det siste laget, i tillegg til at vi har liksom de der tre spillerne vi kan ta tilbake da. Så yes, det har du å si nå. Jo, vi ses i morgen. Håper dere likte videoen. Legg en like, kommenter, og så, ja, som sagt så ses vi. Ha det bra.